jeg begynne å lese en bok for deg som heter Aurora i Blokset. Vet du hvordan jeg kom på det navnet, å kalle en pike for Aurora? Jeg kan fortelle deg det. Det var da jeg var 15-16 år. Så fikk jeg brev fra broren min. Han var student og var i Oslo, og jeg bodde på Lillehammer. Og så skrev han at han hadde veldig lite med penger, og det var sjelden han hadde råd til å gå ut og spise. Men noen lørdager så var han flott og spanderte på seg selv en middag. Og det var på en liten kafé som het noe som liksom sto litt motsetning til det det betød, det navnet. For den kaféen het Aurora. Og Aurora, sa han, det betød morgenrødens gudinne. Og denne lille kaféen, den lå tett mellom noen byhus midt nede i byen. Da jeg skulle begynne å skrive den boken, så kom jeg på det brevet til broren min. Og det var mange år senere. Og vet du hva som var ganske rart? Da vi holdt på å lage de filmene om mormor og de åtte ungene, og jeg var mormor, så hadde vi pause av og til da, om formiddagen. Og vet du hvor vi satt og spiste formiddagsmaten vår? Jo, på den kaféen som het Aurora. Og dessverre er den kaféen borte nå, så det nytter ikke for deg å lete etter den. Men nå skal jeg begynne å lese, og vet du hva det første kapitlet heter? Det heter «Pappa bak barnevognen». Det var en gang en stor, stor skog som lå utenfor en travelby. Skogen lå der så trygt med alle trærne sine, og harer og rev og jerv og huggormer bodde der. Kråker og skjærer og mange slags fugler fløy omkring mellom tretoppene. Så begynte byen å vokse. Den vokste og vokste. Lenge sto den liksom bare og så på skogen. Men så tenkte den nok at her kunne den ta seg en liten jafs. Før trærne visste ordet av det, begynte det å dundre og banke og hamre og grave omkring dem. Og midt imellom alle låtene løp det mennesker. Trærne var jo så høye og sto og kikket ned på alt det menneskene drev med. Der hvor det dundret verst, falt det mange trær, men noen ble stående igjen og undre seg. Slik gikk det en tid. Så begynte menneskene å bygge hus. De bygde ikke av tre. De bygde med noen svære byggeklosser som de la oppå hverandre. Skal tro om de husene blir så høye at de blir halvparten av oss, tenkte trærne. Det ble de. Mange ble meget høyere, og da det var gått noen år, sto det forferdelig mange høye hus der. De høyeste trærne som hadde vært så ranke og stolte, så plutselig ut som noen forskremte små juletrær ved siden av husene. Både jerv og rev og hare rømte lenger inn i skogen. Noen huggormer trodde først at husene var laget bare for dem. De la seg til å sove på de nye trappene i vårsolen. Men det var ikke lenge før de skjønte at de helt hadde misforstått, og så dro de også langt og lenger enn langt inn i skogen. Men det kunne jo ikke trærne gjøre. De måtte pent stå der de sto. Det kom mange mennesker og slo seg til i husene. Flere og flere kom det. Så gikk det noen år. Noen flyttet ut, og andre flyttet inn. Det krydda folk alle steder. Tidlig om morgenen løp en del av dem ut av husene. De satte seg inn i hver sin vogn på fire hjul
og kjørte av gårde langt tog etter hverandre, ned til den store byen. Andre gikk litt lenger på bena sine først, og satte seg inn i en litt større vogn som gikk på skinner. Så gikk det en masse små mennesker med ransler på ryggen, og litt senere var det mange store mennesker ute og slepte på tunge vesker og kurver og bagger. De menneskene hadde skjørt og var damer, og de hadde nok vært i butikken. En gang imellom gikk det et helt tog av små vogner med kalesjer på seg. Det var barnevogner, og oppi de barnevognene lå det ganske små folk som skulle på babykontroll. Bak hver vogn gikk det en dame, unntagen bak en eneste en, for der gikk det en mann. Han hadde en liten pike ved siden av seg, og oppi vognen lå det en liten baby og sov. Utenfor et stort hus stanset alle damene og satte fra seg barnevognene. Det gjorde da den mannen også. «Det er synd vi må ta ham opp, pappa», sa den lille piken. «Nå kunne han ha sovet helt til ett stelle.» sa mannen, «men kanskje han ikke våkner hvis jeg løfter ham forsiktig opp.» Mannen bøyde seg over vognen og kom opp igjen med en liten bylt i skinnpose. «Ta med madrassen, du, Aurora, ellers blir den kald, vet du.» «Det gjør ikke de andre», sa Aurora. «Vi gjør det likevel», sa mannen. De gikk gjennom den store, tunge døren, og gjennom en dør til, og der kom de inn i en sal med mange benker langs veggene. Midt på gulvet var det satt sammen flere bord til ett langt. Det var lagt hvitt papir oppå, og bak det lange bordet sto en dame i hvitt forkle og hvit liten hette på hodet. Foran seg hadde hun en vekt og en målestav og litt av hvert annet. Litt lenger borte satt en annen dame. Hun hadde også hvitt forkle på seg, og hun satt og skrev. Akkurat nå lå det en liten baby på vekten og sprellet med armer og ben. På benkene langs veggene satte mammaer på rekke og rad med hver sin bylt på fanget. Både Aurora og pappaen hennes så seg godt omkring da de kom inn. Der var det visst en ledig plass. Det var mange som satt og småpratet med hverandre, men nå tidde de plutselig helt stille og bare stirret på Aurora og pappa. Men så syntes de kanskje det var litt dumt at alle tidde stille på en gang, og derfor begynte de å snakke igjen. Noen snakket veldig høyt, og andre hvisket, men øynene deres hang liksom igjen der borte hos Aurora og pappa. 2-3 stykker la ungene sine fra seg på benken og kom bort. «Kanskje vi skal hjelpe dem å ta av babyen», sa de til pappa. «Nei, tusen takk», sa pappa, «vi kan selv, takk som byr. Men Sokrates liker nok best å bli stelt av dem som kjenner ham.» «Hvor gammel er han da?» spurte damene. «Han er 8 uker i morgen», sa pappa, og bukket høflig. Aurora så at det var akkurat som de damene ble litt snurt, bare fordi de ikke fikk lov til å hjelpe til. De gikk bort til seg selv igjen, men de holdt liksom øye med pappa hele tiden. Hun fikk så lyst til å hjelpe ham, så alle kunne skjønne at det var helt i orden at han var her. De trodde kanskje at pappa ikke hadde greie på noen ting, de. Kanskje de trodde at han aldri hadde stelt en baby før. Hun satt og hørte litt etter hva de andre snakket om, og så sa hun veldig høyt, «Husket du på å sette tåteflasken i kjøleskapet, pappa?» «Ja, da», sa pappa. Han så litt forbauset ut, men så skjønte han nok hva hun mente, for han fortsatte. «Og jeg fikk både kokt og skylt bleiene før vi gikk.» «Det var fint», sa Aurora. «Du, minn oss på at vi skal gå på apoteket og kjøpe salve da. Ikke fordi han er sår på stumpen, men han kan bli det, vet du.» «Ja», sa pappa. «Kan du holde ham litt, Aurora, mens jeg tar av meg frakken? Det blir så varmt.» Rundt omkring dem var det mange babyer som skrek. Aurora syntes nesten det ble som en hel konsert, og det var umulig å tenke på noe annet en lang stund. Det var nok lenge før det ble deres tur, men det gjorde ikke noe.
Pappa hadde fått av seg frakken, og Sokrates hadde bare en liten bleie på seg. Pappa tullet ham inn i babyteppet, akkurat som de andre gjorde det, og så var det bare å vente. Heldigvis, Sokrates skrek ikke. Han lå visst og duppet, og da kunne Aurora godt se litt på de andre babyene. Noen var bittesmå, og andre var ganske store og kunne sitte selv. De var på jakt etter tærne sine, og hadde liksom mye å gjøre. De smilte litt, og plutselig gråt de, og øyeblikket etter strevde de med å få tak i nesene på mammaene sine. Aurora måtte smile, og da hun gjorde det, var det mange mammaer som smilte til henne også. Det var nok ikke alle her som trodde at pappa ikke kunne stille babyer. Neida, det var mange som så riktig vennlig ut i øynene. Og når Aurora så på babyen deres, var det akkurat som de ble ekstra glad, fordi hun så på deres unge. Mamma la babyene sine opp mot skulderen. De likte det visst veldig godt, især de bittesmå. Enda de nesten ikke greide å holde hodet sitt på plass der oppe på skulderen, syntes de visst det var deilig å stå der og kikke ut i verden. De skjønte vel ikke så mye ennå, men var altså glad i utsikter alt. Den ene etter den andre forsvant bort til sykepleiersken og ble målt og veid. Og så gikk mammaene deres inn i et rom ved siden av med dem. Noen ganger skrek det så forferdelig fra det rommet. Da trykket de andre mammaene ungene sine godt inntil seg og hvisket til dem at de ikke skulle bry seg om det. Og pappa så bekymret ned på Sokrates og sukket. «Det går nok bra, skal du se», sa Aurora. Endelig var det deres tur, og pappa sa: «Du kan være med bort og holde teppet for meg, du, Aurora.» Sokrates kunne nok ikke fordra at de tok fram det deilige, lune teppet og la ham på den kalde, blanke vekten, bare med et lite silkepapir under seg. Det var godt at ingen skjønte hva han sa, tenkte Aurora, for han var nok helt rasende. Han likte ikke å bli målt heller, for da fikk han plutselig ikke lov til å krølle bena som han ville. Han skulle ligge med dem rett ut, og det hadde Sokrates nesten aldri gjort. Han likte å krøke sammen bena, og spenne dem fort ut igjen, og krøke dem sammen igjen, for Sokrates hadde gymnastikk bestandig. Damen skrev opp både hvor lang han var, og hvor mye han veide, og sa at nå kunne han få igjen babyteppet og gå inn til legen. Pappa så litt på Aurora, og Aurora nikket. Hun ga ham teppet, og skulle til å gå sammen med pappa bort mot døren til det rommet ved siden av. Da sa sykepleiersken: «Kanskje du heller vil vente her ute, lille venn?» Aurora så på pappa en gang til. Så strakte hun seg høyt på tå og hvisket noe inn i øret på sykepleiersken. «Ja, visst, ja», sa hun og smilte. «Da er det i orden.» Hun gikk fra bordet sitt og fulgte dem inn og snakket litt med doktoren, og doktoren bukket for både Aurora, Sokrates og pappa og sa: «Jaha, så får vi se på denne karen da.» Han sloss litt med Sokrates bare for moro, dro ham litt i bena og kjente om han var sterk til å sparke, og om han greide å holde tak i pekefingeren hans med de små fingrene sine. Da doktoren hadde holdt på med det en stund, sa han: «Ja, ja. Vi får vel gi deg en sprøyte så du slipper å være redd for å få kikhost og sånt skrap. Kanskje du står her borte ved bordet og støtter ham litt, du», sa han til Aurora. «Ja da», sa Aurora. Hun likte slettes ikke at doktoren skulle sette sprøyte i Sokrates, men hun visste det måtte til. Sokrates ildskrek et lite øyeblikk, men så gikk det over,
og han fortsatte å sparke som før. Det gikk fint, sa doktoren. Heldig du som har sånn store søster med deg. Aurora kikket bort på pappa. Han var helt blek i ansiktet sitt og hadde satt seg ned på en stol. Det er over nå, sa Aurora. Det var godt, sa pappa. Nå kan du stikke ut i forveien og finne det rene tøyet du, Aurora, så alt er klart til vi kommer. Ja, sa Aurora. Alle mammaene så på henne da hun kom tilbake. De syntes nok det var rart hun kom alene, kanskje. Aurora var borte i baggen og fant både bleie og bleieholder. Den gamle pakket hun inn i en plastpose som pappa hadde tatt med. Stakkars lille venn, er din mor syk kanskje, sa en av de damene som satt nærmest. Syk, sa Aurora. Neida, mamma er ikke syk, men hun er litt sliten noen ganger, det er hun. Å ja, visst, ja, det er nok flere som kan være, sa damen, men han får da henge i for det. Aurora så godt på babytøyet. Den skjortetrøyen han hadde hatt på seg var like ren, så den behøvde ikke byttes. Hun var så opptatt av dette at hun nesten ikke merket alt det den damen snakket om. Der kom pappa og Sokrates tilbake. Sokrates var nok ikke helt blid igjen. Og det var ikke så rart. For først hadde han jo blitt vekket i utide. Og ikke hadde han fått mat. Så hadde han ligget på en hard vekt og attpåtil blitt stukket i armen. Og til slutt hadde doktoren klemt ham på maven. Det var ikke rart han var sint, men pappa visste en fin måte å få Sokrates til å tie stille på. Han sang ikke, han hufset ikke med ham heller. Han sa bare bzz, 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 sånn dypt nede. Det syntes vi Sokrates var slik en merkelig lyd, at han ble stille lange stunder av gangen. Han er i fin form, sa pappa, men han kan få litt mer tillegg om kvelden. Men ikke om morgenen, for da får han nok av mamma. Er du sikker på at ikke jeg skal hjelpe dem litt, sa den damen som hadde snakket med Aurora. Nå har jeg fått på min nesten alt, og jeg hører deres kone ikke er i form. Er hun ikke i form, sa pappa forbauset. Hun er i full jobb igjen, enda det ikke er mer enn 8 uker siden hun fikk denne lille karen her. Å nå, var det slik, sa damen. Jeg forstod det på den lille piken deres, som om hun var for sliten til å komme hit, skjønner de. Men det var ikke slik det var, altså. Nei, det var det ikke, sa pappa. Aurora, du synes det var i orden med denne skjortetrøyen en gang til. Ja, jeg er i grunnen enig. Jeg fikk kokt den andre i dag, så den henger til tørk på badet. Pappa stelte Sokrates så fint. Aurora tenkte at ingen av de andre her var så flinke til å stelle ungene sine som pappa var. Fingrene hans var så flinke og lette, og før hun visste ordet av det, hadde han fått på Sokrates alle klærne og puttet ham ned i posen. Det var det, sa han. Du får ta madrassen igjen, du, Aurora, så går vi. Han bukket høflig for de damene som satt nærmest. Så bukket han en ekstra gang for sykepleiersken, for henne var de liksom blitt kjent med nå. Dette gikk jo fint, sa pappa, da de var ute på gangen. Og så skjønte nok Aurora at han hadde gruet seg litt. Det var jo første gangen her på det nye stedet. Og alt som var første gangen var ofte så vrient. Og nå hadde de greid det. Da de var kommet helt ut, og den kalde luften slo imot dem, ble pappa så rar i fjeset. Åh, sa han, jeg har glemt frakken min. Han hadde husket alle de fine små plaggene til Sokrates, men sin egen store frakk hadde han glemt. Han så ikke ut som han hadde lyst til å gå inn en gang til. Jeg skal gå, jeg, pappa, sa Aurora, for jeg er ikke noe redd dem. Pappa så ordentlig glad ut da hun sa det. Du, verden så tung den døren var å skyve opp da. Hun måtte legge seg på med alle krefter.
og der greide hun det. Og så var det neste dør. Aurora trodde den var like tung hun, men det var den selvfølgelig ikke, så hun for fremover og nesten stupte inn. Neimen, du der igjen, sa sykepleiersken. Jeg skal bare ha frakken vår, sa Aurora. For når hun sa det slik, så hørtes det nesten ikke ut som det var pappa som hadde glemt den. Å ja, sa sykepleiersken. Aurora så seg om etter frakken. Den lå ikke der de hadde sittet. Frakken lå over armen på den damen som hadde snakket til dem. Jeg skjønte nok at faren din hadde glemt den, sa hun, så nå tenkte jeg at jeg skulle ta den med ut til ham. Han får visst ikke for mye oppvartning, stakkar. Det en knapp løs der. Si til moren din at hun skal sy den i kveld, du. Aurora tok imot frakken og sa takk, og løp ut igjen så fort hun kunne. Pappa sto og ventet. Det var flott, sa han. Aurora sa ikke noe om det der med oppvartningen, men hun sa du, pappa, det en knapp løs der. Å ja, sa pappa. Den tar vi og syr i mens vi venter på TV-en. Nå går vi hjem og spiser formiddagsmat, og så kan du gå ut litt etterpå når jeg setter meg for å arbeide. Jeg skulle ønske vi skulle hjem, jeg, sa Aurora. Ja, det ikke det vi skal da, sa pappa. Jeg mener ordentlig hjem, der vi bodde før, sa Aurora. Å ja, sa pappa. Det ikke å vente at du skal kjenne at jeg er hjemme ennå her. Men du vet, vi kunne jo ikke bo der nede i byen, for de skulle jo rive huset. Nå skal vi se om du greier å finne blokken vår, Aurora. Aurora så opp mot alle de høye husene. Jeg vet at det ikke er den, og ikke den, og ikke den bak den, men den bak den igjen, og den heter blokk Z, sa Aurora. Det helt riktig, sa pappa. Du, Aurora, vi behøver ikke gå på apoteket, for vi har alt vi trenger hjemme, vet du. Sa Aurora. Jeg sa bare det for at de skulle skjønne at vi greier allting. Nå tar vi oss en ordentlig springmarsj, sa pappa. Det gikk mange hjemover og trillet barnevogn. Noen stoppet litt og snakket og gikk litt videre. Men to stykker løp, så de nesten ikke hadde pust igjen. Det var pappa og Aurora. Sokrates lå ned i vognen sin og ante ikke noe om at han for fortere enn de andre babyene som var ute og trillet. De løp helt til de kom til blokk Z. Aurora så opp mot alle vinduene og balkongene. Jeg tror nesten helt sikkert at jeg vet hvor vi bor, sa Aurora. Det ikke verst, sa pappa og smilte. De gikk mot den store døren til blokken sin. Og i neste kapittel skal du få være med inn og høre hvordan de har det.